heter Vesme Rangen, er 30 år, og jeg er forward. Jeg begynte med basket fordi jeg hadde to storebrødre som spilte, og det synes jeg så utrolig kult ut. Så jeg hang på de og prøvde å få lov å bli med de, for det var ikke noe jentelag der jeg var fra. Og så ble det heldigvis et lag for meg også til slutt, når jeg ble vel 16-17. Det som er det kjekkeste med basket, det er jo kanskje det lagspillet, samholdet, gjør hverandre gode, og det er masse fart, det er masse poeng, det er masse som skjer hele veien på banen. Hvis vi vinner en kamp, så blir det utrolig lettet, og det er bare glede og masse energi, og happy, happy resten av kvelden. Det er det kjekkeste å vinne, uansett, uansett om det er basket eller bare hoppe på ski eller noe sånt, så er det utrolig viktig å hevde seg i toppen.